Thank you for the money. Thank you. You are a very kind person. Thank you. We will give him a fucking gold, motherfucker. Christer, du den verste til å rolle noensinne. Jeg face vant map 1, ja. Oh, 11,000 gold today. Oh, gay boy. Maybe I should create a new character, boost them, and then by flying and delete them. Too much gold. Føler du Henrik med denne gangen da? Åh, det var så vidt. Ja. Yeah, I saw that we both started with S, I was like, oh, okay, we failed. But don't we need that subtraction? No. Oh, okay. Yeah, that's what everyone was talking about. Oh. Okay, now we go again. Should be easy. The boss was almost dead. Yeah, should be easy. Ser dere andre pulltimeren min? Yep. Jeg får den opp nå, garantert. Okay. Gjør meg til jeg kan ta pullet. Men jeg tror også... Ja, jeg skal gjøre det. Sånn. Jeg tror du må laste ned den der Votlock-versjonen, for jeg vet faen plutselig min også. Funket ikke til jeg gjorde det. Har du tatt pulltimer nå? Nei. Hva faen, da begynte jeg faen meg å lure. Ok, everyone is ready. Du kan gjøre det hvis du vil. Jeg ga deg sist. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, ja. They're tracking shocking. Ja, yeah, ok, nice. Ja, jeg må mulig skjønne. Ja, fordi jeg tok, like, electrical damage to... Ja, yeah, vi all just thunder! Ja, riktig! Fucking thunder! We gotta chill, probably. How was... ganske litt. Oh, it's actually pretty good now. The other side is pumping now. Ja, nei, vi good. Okay. Okay, boys, let's do it. I will pull them a little further to our, out, towards yeah. The middle, yeah. Tesla? Yeah, nice, that's better. Poggers, Johnny! And we go clockwise. Here it comes. Yeah, incoming. Danger. Thunder failed again? Oh yeah. No, don't say that. It's gonna cause panic. Yeah, and we go clockwise, yeah. Clockwise. Clockwise. Yeah, because that's shocking damage. That's like, oh, we failed. That's what I thought. Okay, incoming. Comes. Just move if you get the new one. Oh, whoa, shit, what's Virto! Doing? Virto! Fucking read! Oh, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. But someone here needs to know what... No, it was not fine. No. What? It wasn't fine. What shocking... Fuck you, fucking fuck, Virto. So someone forgot how the clock works. That's good. Yeah! Yeah. That's good to know. Our fucking real-life friend! Henrik? Hæ? Hvordan fucker klokka når du står her? I'm gonna go clockwise! I'm gonna go clockwise! Hvilken vei går du da? Ikke feil. Ja! Her løper hunteren! Ja! Jeg tror... well, okay. I guess we're doing the other ones. I guess we don't get him. Okay, next one is... That's a shame, because then we gotta meet up again next week, or another week, or another day. For one achievement. Ah, Kurva! Yeah. No. Fucking Kurva hunter! Jeg var ikke sikker det feilet oss, men et eller annet feilet oss. Han var den eneste som ikke gikk den veien, altså. Det er jo... Oh well. Men du må ikke gikk den en gang også. It's only has digital clocks. Tom. That's weird, we failed. Huh. Is it weird? If he ran the wrong way? I'm not sure, man. Fuck. Ja, Donny, den får du på din kaffe. Alle hater deg. That's 5k gold per person here, Donny. Everyone should have just spread out and not stack. Maybe. But we can't with melee. Just load the clock.
Oh, yeah, that's true. Loop, you're fine, mate. Loop. Which way does the clock go? Oh no, fuck the wrong way. Jeg vil ikke stå i nærheten av han, ass. Kan vi ikke skjønne? Skulle bare sagt høyre eller venstre, det er liksom... Nei, men klokka! Det er klokka, det blir riktig uansett. Alle må gå samme retning, ja. Sånn, alle må løpe venstre. Uansett hvilken vei du facer, så må du gå venstre. Det er litt rart, jeg skjønner ikke... Ingen tok jo det damage av shocking. No one took damage on shocking. Like, no damage taken from details. Selv hvis du snur klokka andre veien, så må du gå den veien. Ja, du kan gå inn, det. Mens jeg sier, vi bare rusher nå. There's no achievement for this boss, so... No. It's only completing the whole quarter in, whatever amount of time it was. 15 or 30 minutes. But it's for next one, it is. Feralina. Yeah, easy. True. Then out come just tanks. Donny er synderen vår, vet du. Det er jo liksom, vi må ikke pugs, og så er det Donny og Magnus som er synderne, vet du. Dårlig raid leader. Det er faen ikke så vanskelig, da. Jo. Dårlig forklart. Jeg vet ikke hvordan mer man kan forklare det. Nei, ikke det. For du går ikke i en sirkel, du krysser. Hvorfor sier du klopp? Hæ? Du går i en sirkel? Vi skal gå i en sirkel. Nei. Jo, bare for achievementen. For achievementen skal du, ellers så gir du faen. For det går bra å ta én shock damage. For du skal ikke krysse, så alle, så uansett hvilken side du står på, så går du bare venstre. Hvis du må bytte, så går du venstre. Jo. Ja, nå sier du venstre. Ja, det er jo klokka! Det, Henrik, vi sier det samme. Om jeg sier du står til høyre for meg, eller jeg sier jeg står til venstre for deg, er akkurat det samme. Oh boy. You understand what we're saying? Yes, I do. Okay. Men, jeg sier, så, sier det er minus 40 Celsius ute, og minus 40 Fahrenheit, så er det det samme. Ja, men det er liksom hvorfor du har sagt Fahrenheit. Det er... Men, hva faen? What the fuck? What? Ja, skjønner du. Hvis du går rundt i Norge og driver å si Fahrenheit til folkene og spør hva tenker du der. Jeg sier at du skal gå klokka. Hvorfor i helvete går du mot klokka? Det er eneste spørsmålet du må svare på. It's okay, Tani Tan. Men du til og med eksempler, Henrik. You have one week to learn the clock. Faen, det er digital klokke nå. Det er digital klokke. The clock is 13.47 here. Hva er sånn, vi tok eksempel over et sånn her løper du rundt. For de som ikke kanskje vet hvordan klokka. Ja, men så fucka vi opp, og så gikk så mye tid, så glemte jeg faen. Hvordan klokka gikk? Glemte klokka, vet du? Nei, da. Nei, da. Ok, there's an achievement here. Ja. Yeah. Yeah, kill Ghost Tank. No, what is it? Kill her. We just have Ghost Tank take that and yeah. Can't we just do no AoE and just burst her down? Just pull them away from each other and they have so little HP. We need to go. Oh, it's wait for outcome to swap. Oh, you have swapped. Okay, outcome just pull all the adds to the left. Let them get aggro first then. You can go whenever, And Joey taunts the boss, you take all the adds to the left and just don't kill them. AoE eller ikke AoE? No AoE. Det går bra, de... Ja, men de kommer jo ikke til å stå på bossen. Der, sånn. Nice. Feralina. Det er bare å bruke alt du kan. Men må vi la hun bli en rage da først? Det er spørsmålet. No, just don't dispel her and rage, that's the achievement. Yeah, so she need to get the rage. Does she? Probably. I don't know. Let me find it. Because she won't enrage until 30 sec, so... Grant her without dispelling or preventing. Oh yeah, she has to enrage. Stop DPS. Oh, okay. Yeah, preventing frenzy, it says. Calm down, no DPS. No DPS. Stop it. Stop DPSing. I don't know, oh, it's just Joey is hitting. Like, there's one in not in Discord, it looks like. Bitch. We can start now.
What was that noise? Is he enraged? No. No, no. Sec, but... Wait. I don't know the time. Well, it said she was gonna do... Maybe the timer's off? There! Okay, okay, now we kill her. No dispel! No dispel! Murder, murder. Yeah, it's only the adds that can dispel her. Also Hunter, but... Yeah. No, no, not this one. Nice! Okay, that's cool. That's we progress! Did we did one! What? We got an achievement, lads! Donny, you did the right thing here! Didn't if you didn't get it, you had... Well, if I didn't say anything, you would fucking... Wait... You had it. I fucked all the mamas. Okay, yeah. Yeah, you have it. Molly goes. Yeah, it's mad. Mama said, knock you out. Molly goes to Twilight Drakes. Yeah, easy. Det bare å rush boss. Du kan drepe bossen før alle tre dragene kommer. Så høy nok TFS. Vi gjorde low 7, ja. Gjorde vi? Vet ikke om low 7. Nei, low 7 tels ikke, så. Vi tok spores. Ja, men achievement tels ikke, så. Åja. For glory. Okay, nice. That's one step further. I think I saw the hunter do volley on the ads, but not going to talk about it. What do you mean? What's the time right now, Donny? 13:49. 51? 49. Oi, ja, det local time 51, realm time 49. Jeg bare, what? Oh, it's what? Realm and local 51. Hæ? Ikke meg? Yeah. No, realm 50. Why did both say 51? Yes. Thunder is 51, da. Ja, realm. Thunder is correct. Ja, 49:51. Now it's 50. Okay, check your fucking phone then, motherfucker! It's 51! Ja. Yeah, in local time. Realm time is also 13:51. No. Realm time? Yes! 150. You're on the wrong realm. Ja, 49. What the hell? I have 50. Jeg vet ikke hva realm... Jeg tror ikke de vet hva realm time engang, fordi det er mot alle. Do you guys have realm time off? You British people. Nå er det 50-52. Ja, jeg også. Jeg også. Ok, så nå oppdater det seg 2 minutter for dere. Ok, jeg oppdater seg 3 min for dem. Nei. Jo, det var 49! Ja, 49:51, og nå er den 50:52, hva faen... Ja, og det gikk 1 minutt for meg også, den er 50:52 her også. Du sa 49. Ja, det er jo 1 minutt for meg, da! Er det 3 minutter, da, på det ene minuttet ditt? Også er det 3 minutter! Hvis du hadde 50... En går fra 49:50, og så går den andre fra 51:52, det er 1 minutt, Jonne, hva faen er du? Fra 49:52?! Nei, det er... Er du drunk, eller?! 49:50, og så den ene gikk fra 51:52. Det er 2 tider her, da, er du dum? They're friends, don't worry. Yeah. Not anymore! Somebody doesn't know the time! Oh, yeah, that's why you're always fucking late. I'm never late, actually. It's never on time. At least I can fucking use a ladder, boy. Oh, you can't see my full time? I'm outside. Why are you outside? Is there a shaman to this? I was looting! No. Okay, good. Oh, okay. Murder. Well, it's no achievement. You have the achievement. This guy, yeah. This guy. I need mana. You get webbed and lucky. Oh, face. No, face. Are the clutch for the device here, eller? The web. Where's the web? There it is. Okay, nice. I can call webs. Oh, you left a spider for me. For me. Webbed? I'm webbed outside, Are the spell Joey? No. Oh. Yes? I'm getting heals from the paladins. Good job, fair my name! Det her er litt rart. Jeg har 3 forskjellige tider. Titan panel. Åja. Hjelp! Jeg tok deg. Ja, du, jeg har 3 forskjellige tider oppe. Jeg har Titan Panel sier 1:51, Realm Time 13:52, 13:54 på Local. Ja, for alle mine går riktig. Telefonen er akkurat samme som Realm Time og Local Time for meg. De er helt like. Kanskje okay, dere har noen dogshit time zone? Fetsun time zone.
Yeah. Ja! Men Chris burde ha det samme som meg, da. Burde ha 53-54. Ja, ja. Det er det local som er off, da, eller? Ja, for runtime er det 74. Nei, local er 54. Realmtimen min er 52. Localen er 54. Hva? Hvorfor står min som 54 da, tenkte du? 13-54, ok, 54. Jeg sliter med å bry meg. Ja, jeg sliter med... Så lenge du ikke sliter med klokka, så er det greit. Ja, det er flaut, ass. Jesus, skal du i hvert fall ikke prate om? Jeg kan ikke prate om klokka, da. Jeg kan ikke prate om klokka. Det er rett nå, er det Sina? Pluss og minus, det er noe annet til klokka, ass. Ja, men du har pluss og minus, det er feil farge her, da. Det er det som er greia. Jeg er fargeblind nå, så det hjelper veldig lite. For pluss er jo blå her, og... Minus er ikke rart ingenting virker i huset ditt, dette har ikke puttet batterien noen riktig her. Det er feil vei. Jeg har batteri på hotkortet ditt, skal jeg faen meg snurre feil vei, skjønner du ingenting. Nei, det er sant, det hadde jeg ikke gjort. Achievement here? No? Your skill? No. Don't think so. Next one will be... Okay, Avadori, are you in the room? Next one is the dance thing, but that's just don't die. Yeah. Avadori entered. Oh shit. Yeah, Avadori entered. We can lost. Shit, I don't have wings back. Cool. Wings had, so yeah, that took mindre enn 2 minutter to come to bossen. Hvem er Shadow Moore nå? Hva er Wings? Outcome, you're pumping. True. Jeg hadde ikke Wings, Henrik. Du har Shadow Moore med Outcome? No. Just a better player. Jeg fikk debuffen da. Å, det er kul strål, Henrik Krisser. Den var faktisk kul. Du må jo beholde den da. Det er transmog. Faen, ass. Transmog på Throne. Men det er sant, og Transmog kommer jo faktisk nå veldig snart. Transmog i Throne, da. Trengte ikke å beholde. Ja, det ble litt for dumt, ass. Trengte du ikke å beholde? Nei. Er du sikker? Sånn at den tracker alt du har fått? Ja, den skal. Men jeg har beholdt allikevel. Ja, jeg også, fordi jeg vet i retail så har det ikke vært sånn. Det er ikke noe kult med gear fra et spill siden, da. Altså... Jo, når det er sånn at du ikke kan få tak i lenger. Hva da? En Throne? Ja. Er det ikke noe som lurer, det er litt skutt. Faen, jeg må ha høyere lyd på CS, jeg hører ikke at de skriker. Nei, det gjorde for meg. Nå må jeg skrive mye klokke her. Ok, just don't die on this boss, GG. There's a thing we can do, which makes it really easy. I died like in 1 minute. He died so fast. Okay. I died in a minute, but I know. 5, 4, 3. Yeah, I know what you mean. 1. Range, just get on the platform anyway, but just. We're melee, so follow the tank, so. No, I got the haste. Oh no, that's just casting speed. What? Okay. Joey, okay, didn't want to move. Why didn't you move? Ah, my drone. No, wipe. We got a wipe. Yeah. Okay. Fucking Johnny. What the fuck? Why didn't you move from the green ship? I didn't see it. I was like, when is it coming? Okay, we can rest on release. I'm done. Jeg ble en virto. Yeah, we didn't go with the clock. It told me not to go with the clock. Yeah, he has a thing he can rest. You don't. Oh, Utsma is in Eins All Gwon. Yeah? Yeah, I raided with you. Oh, you did? Yeah, on my mage Celtics. Oh.
That's fucking annoying, yes, what the fuck? No, the top damage mage! Celtics, that racist mage! That guy! Oh yeah, remember! Are you still killing Lich King? Yeah. Can I get him out? I mean, we have a huge competition for it, so I doubt it, but... I'm not interested, but... Yeah, because I don't care about the achievement anymore. Nah. It's like, who cares? But we do collab with Driven at the moment. Oh no, I hate those guys. That's the worst raid I've ever done. Oh, they're annoying. The leader just yelled there the whole time. I was like, what the fuck is this? Oh, it's so much fun. Well, it's not fun when you're wiping as well. I don't really mind. I couldn't care less if you wipe or not. Oh, look at bro! Oh, fy faen! Så du det, Jonny? Ja. Det ikke deg, bro! You need to move boss! Yes, du og jeg! What? Ah, I see! Fucking retard! I think that's the guy not in this game. Hey! Hey! Yeah, I didn't look either. Oh my god! Fan, det var jo så happy. Jeg har fucked up, nei, det var Alex som gjør noe jævlig dyr. Og Christer? Ja, han gjør så lite damage, så han fucked up. Ok, now I will watch it. Ja, du var kanskje, du så også på CS, du. Ja, jeg gjorde det. Ja, bare faen skal han... He was watching the CS tourney, don't worry. Ok, der! No, du... What? No? What the fuck? Yes, isn't it? It is? It was in the middle, so it was fine. You didn't need to move. There. Oh yeah, good. Good. Yeah, I've done this like 50 times, so should be fine. You say this, but... Yeah, but I'm so also... Very good. No, no. Oh, this fucking disruption. Can you move? Nice. There's a low damage here. But, we'll talk about that after the raid. Loot band. Loot band! Sigil? Oh! Oh, they're then in the... Yeah, yeah, me too. I have it on my DK, I don't need it. Oh, so good. So good item. Give me. Yay. It's the best in slot. Har vi på aspect eller sånt? Nei, ok. Jeg var dazed, altså. Feels like it. Det har vært AIDS. Nei, det er den mindflayen. There's no achievement on Lothab, I think. For the glory. Don't know. Didn't look like it. Fucking worms. Leave me alone. I'm gonna die! Help me! Help! I'm helping. Help! thank you. Hey, pop quiz. What is the time? Vito, what is the time? 14.01, realm. Why did the shaman... 14.03! Wrong again! Why did the shaman need on that? He needs it. Transport kappa? We can transport cloth to mail, I think. I don't think so. Translog should bound to account, right? I don't think in the... If they change it. Yeah, if they change it. It didn't at the beginning, but... Two? Motherfucking got locked motherfucking out. Fucking Avadora, you fucking fucker! Men hva faen, hvorfor står dere ikke innenpå? I did a fulltimer as well! Ja, så kan ikke skje fulltimer. Men jeg bare skjønner ikke hvorfor du ikke står innenfor rommet uansett. For at jeg kom først av alle, og jeg ville ikke pulle bossen. Kom først da. Hæ? Først av alle, men sist av alle. Story of my life. Ja, jeg muta, ja. Jeg husker ikke hva man skal gjøre her. Drepe og drepes. Ja, drepe oss. Gå under den sporen, og så drepe.
Han ble tatt. Ja, han tok den første alene om. There it is. Noen else wants? There, nice. Der kom Magnus. Nei, jeg har jo sånn kit at jeg vet at faen han måtte hjelpe meg. Ja. Det er to stykker utenfor. Nei, det er bare han. Ha han, Chrissy. Du ser jo ikke på CS-høren din engang. Nei, men jeg har jo min egen ting jeg ser på. Nei. Hva er det du ser på nå, liksom? Boss, dreper bossen. Barn? Ja, kamera på barnehagen. Oh. Oh my god, det er double, da. Det er kamera i Tesla, så han ser den egen. Nå er den i Øst-Europa. Ja. Det er bare helt mørkt, for han er på sånn transportferie til Madagaskar. This guy, Avadori, he lost his parents' car. Lost it? Yeah, he walked outside of the garage, and next day, what's gone? Huh. He ran off. So he's now watching the cam of the Tesla, and it's in Øst-Europa. It's in Romania, being dismantled. That's hilarious. De fant en kamera, så flyttet det bare liksom inn på kontoret deres. De used to park at that daycare for small children. De sitter her og drikker whisky, vet du, med sånn tre bord i. Du må sitte og se på det flere år før det kamera feiler. Military quarter. No. Mama, I'm a criminal. No? Henrik, hvor mange plays har vi? Vi har gjort tre quarters, det er en igjen. Hvis vi går med klokka, ikke sant? He's gonna hear this forever. Stupid ass! Jeg tror ikke jeg har gått sånn klokka. Eller i teorien så er det bare en igjen uansett, så. Jeg ler, men jeg ler ikke så høyt. Jeg ler jeg også, så jeg er med. Fan, fuck, Oliver vil være med på dette. Åh, oh, fuck. Åh, oh, oh, nei! Åh, oh, oh, nei! Oh, no, so many. Nei, Oliver, åh, det er nybeste. Alle som har klart å glemme Oliver! Kjøp PC til 35.000, jeg kjøpte to PC'er jeg. To er samme PC'er jeg. To dårlige PC'er. Kjøpte to PC'er. Nei, det er helt grei. Han får spille noen 50 FPS. Neida, nei, ikke horribel, altså. Spilt på Steam Deck. Ja. Faen, Jon, du har lite gearscore, ass. Har jeg? Nei, da. Vel, jeg har mye mer enn deg. Ja, men du har jo også noe damage som tar med... Og Henrik er OP. Ja, han har greatness. Det heter with greatness all game long. He had it for 2 years. Ja, det hadde sin. Ja, faen, du Wrath. Nå har ICC-patchen vært ute i... Det var raid forrige uke, var uke 26 med ICC. Jeg føler jeg har gått 26 ganger, men... Ja, det har du sikkert. Ja, jeg har nok det. Det samme nå, hører du det. Men jeg gikk sånn 5 uker på rad uten loot, da. Da hadde det blitt jævlig kjedelig. Ja, men fy faen, alle de der... Deathbringers-villene som bare gikk... Ja, men det dropper hvertfall, da, Don. Ja, det gjør jo enda verre, da. Når jeg roller 99, og så er det én jævlig som roller 100. Ja, husker du jeg rollet på DK nå, det første gang jeg gikk? Det verste er at det var faen meg pøggen nå. Den ene pøggen skal rolle 100, altså. Wow. Jeg husker Alex tradet meg den, ja. Ja, du husker jeg. Det er Norval-versjonen, han er jo... Husker du det? Du var det? Der, da? Jeg var der. Jeg husker du tradet han fra Pallan til han. Ja, det gjorde jeg. Ok, tanks. I guess, just my control. Ja, outcome, you go right side, I go left side. You don't need to be a tank, but it's just easier. Yeah. Even though you do damage, but... Avadori should take it. Avadori. Wait till he's in the back. I haven't done this before, so... Niggas in the back! Oh, whoa! What? Whoa. Whoa. Different color people in the back! Go! Yeah, okay. I haven't done this before, so if anyone else wants to do it, I don't know what to do. Okay, somebody click the right one. Someone should click the right one. Jeg kan ta den, ja, men... Okay. Yeah, do your damage. Nice! Vi trenger egentlig bare én sikkert over. Monkey! Don't use your bone shield! Don't use your bone shield yet. Monkey... Yeah, you know what to do. Yeah, go. Thank you. Oh, no. No resets? Det er ikke gøy, ass, Magnus. Hmm? No resets? Ja, nei, jeg bare står her og har ikke noe trykk på. You need to taunt him now?
Someone needs to bone shield. Someone needs dead. I'm dead. I've hit a 44 course. Har du feilet? Nei, nei, nei. Nei, det er bare drepen. Ah. Det er feilet en dying, men det har vi feilet litt flere ganger. På grunn av deg, det er slett. Ja, og klokka. Ja, vi døde jo ikke. Ja, det er sant, det er sant, det er sant. Nei, det er sant. Vel, vi døde jo og sett på den ene fighten, fordi Johnny feilet. Ja, jeg hoppet jo ned, Alex, fordi... Åh, der. Nei, ja. Ja, ja, men da hadde jeg ikke sittet og sett på sånn, tror jeg. Ja, det er sant. Nå sitter jeg og ser på at det er 6-4 her. Men dying er det eneste vi trenger å fokusere på. Det var litt stressende å sitte med KT, alle bare... Beveg! Den er på bakken! Vi har jo sett Kristi dø til den, og så wipa vi. Just press escape, whoever's in the... In the other one. They can't be taunted, careful please. Åh, oh, my literal dog. Åh. Det gjør ikke så mye damme, da. Jeg bare bobler, Rikard. Ja. Det kan man da. Gamer! Ok, now the boring boss. Do we split, or no? I don't think we need to. No, no, we all stand on one side. Well, it doesn't matter, it doesn't go any quicker. Yeah, there's no achieve, and... Yeah, sure. That's true. Oh, Oi. Someone did. Yep. Oi, hada! Doesn't matter. Stop standing in shit. Yes, stop standing. Just be a tank. Oh, yeah. Yeah. Joey needs aggro. Yeah, it's impossible. It's impossible. Jeg rakk en auto-attack, så var jeg dev. Ah, people need to skill up. Impact player, her 4 kills på Rain. Jeg så det ikke! Nei, ikke. Gjorde du? Nei. Du må tenke masse dritt, ads. Nei, jeg lager et klipp. Jeg skal ikke trekke av poster, men... Wow, 6 seconds on the rest. Wow. Jeg har dødd litt mange ganger. Fucking dog shit. And there he lost aggro. Yeah, you attack him before I even get to him. Dagger's broken. Fucking retard. Sure. I think we have repair bots. He is a warrior, so it's... I'm not surprised. Ah, range slayer, yeah, them us. True. I'm not a fucking pal of them. He's not very good. Det var ikke noe insane. Det var bare sånn. I'm just number one. Oh, fuck this boss. I, oops, I pressed need. Ah, okay. Oh, I pressed need as well. Upgrade. Mama, I'm a carmel. Gleder jeg til å få fokus neste patch, eller, Henrik? Okay. Gjør det, men... Fan, tror du MM er det du skal spille, da? Nei, men jeg er gigatrash. Vadore, you slow slower. Der kommer han! Ok, we can go. Horsemen is easy, I just kill them within 15 seconds. It should be easy. I kveld er det dobbelt første påtrekning. Everyone remember to play lotto. I just... Yeah, we just put 2 DPS on each... Horseman, I guess. I think that's the play. And then just... Do they all need to die simultaneously? Yeah, within 15 seconds. Så det er ganske stor intervall, da. 15, det tar lang tid. Yeah, but everyone from the first one to the last one is 15 seconds. Ja, så da setter du 2 DPS på hver eneste Horseman, bare. Oh my god, I want to... I want to open cases now. No. Case opening. I Apex eller CS? Nei, hva faen skal jeg åpne Apex for? Helium? Har ikke vært litt litt? Nei, jeg vet. Det er det som er litt kjipt. Skal jeg ikke selge? Men jeg skal gamble i truser. Med truser? Truser skal gamble nå. Med truser? Ja. Gamble i truser? Oi, bro var... Gamble i truser. Oi! Wow! Ja, han var trash. Kerrigan? Kerrigan got kills.
Nei, men du, jeg tror han tok en sånn 180, bare insta-dink. Jeg håper vi får se det replay, det virker sinnsyn. Oi, oi, oi! Husker du det der? Når det så sånn på din skjerm også, hvor det ble one-shotet, en som bare piker kjapt ut. Ting, ting. Ja. Ja, yeah, this boss is so... Welcome to Moo Moo Math and Science, and how to tell time on an analog clock. Oh, my God. Oh, Cletus. Ah, vi faen. Doesn't look, det er 2-1, her der, da. Nei. Eller, det er beste av 3. Ja, men det føles av 1, da. Ja, de vant nuke. Men jeg håper jeg... Var det ikke et map akkurat da? Jo, nuke, det er 1-0. Faen, jeg er faen blind, altså. Ja, det er vanskelig å se det, kanskje? Ja, nei, jeg ser at du har vinnit 1, jeg trodde du hadde spilt 2 maps allerede. Åja. Jeg håper egentlig at Astralis vinner den, så vi får en tredje map. Oi. Skal skjønne ut da. Åh, den er sykt. Og så sjekker han ikke! Så han dør! Ah, faen, ass, nå håper jeg vi skulle få Mountain i dag, ass, Henrik. Henrik, Mountain fucking du. Det var ikke min feil. I would have got the mount today, the Henrik didn't, he said, hell no, brother! Var det dere som finisher han? Det er sant, jeg vet ikke om vi skulle, altså, for det kom og feil, men det var feil achievement, så, weird. Åh, this boss. Ja, det her er jævlig kjedelig, ass. La meg bare løpe inn og gjøre den, ja. Ouch. No, was it loud? Was it loud? Dad, yeah. We have to turn all the way down. Poor guy. My ears are bleeding. Just the Fortnite one. I know. Hva sa du? Du gått aggro? Nei, du har... Ja, jeg har aggro. Ja, jeg har ikke aggro. Jeg har drevet og drept deg. Du har ikke aggro. Hoppa! Bossen her er kjedelig, ass. Wow. Wipe ikke vi på nå en gang, ja? Ja da. Det håper jeg ikke vi gjorde. Han hadde ikke sjokkert meg. Med han dritdårlig... Paladin. Hva heter den igjen, da? Janus? Nei. Sano? Sano. Fuck, han wipet vi her da? Nei, jeg vet ikke, ass. Hadde ikke sjukkert. Du wipet en gang for at... Oh, Brokey! Han var ikke den verste. Det var jo alle andre som var jævlig gammel. Oh, there he is, there he is! Fein, Eddie. Det var jo ikke en annen tank på serveren. Det er altså sånn. Fartsfart, den wipet vi ikke på, Elvis. Det har jeg wipet noe jævlig på. Fy faen, ass. Det var jo faen ikke tanket på serveren, da. Det er helt jævlig. I'm gonna need that helmet, by the way. Oh? Nei. Ja, hva faen er det den need for? Can't need... Jeg tror han har fått for seg account-bind, og da... skal han ha det på characters sine. Da han ikke leser. I need repair to send one. Du nida ikke det, Johnny. Jeg gjorde det. Jeg skal ha den. Jeg har den da, Alex, i banken. Ah, ja. Ah, ok. Ja, nei, det virker som han ikke har skjønt det, ja. Fordi du kan ikke bare skaffe alt. Visst du? Hva? Jeg kan ta 12 til. Jeg vet ikke om det her blir røft med en lillebarn. Ja, det tror jeg også. Nei, de er 700 gå oppe, da. Ja, men alle skal dø likt, så du må stå... Ja, vi alle må tankes nesten samme sted. Jeg må dra de to andre bak, i midten. Klarte vi det ikke siste? Nei, vi ikke bare stacka alle oppå hverandre? Det går ikke, Alex, de to løper i hjørnet. Du, jeg må tanke i midten bak, vet du. Sant. De to løper i hvert sitt hjørne, de får vi ikke gjort noe med, men de to som går for frem, dem får vi gjort noe med. Så jeg må fulle og løpe midten bak, der hvor alle dere står, og så må to DPS gå på hver, og så kommer jeg. Ja, jeg tror jeg har en plan. Egon, jeg har en plan! Egon, jeg har en plan!
Ja, Henrik gjør mye damage, så vi flytter Henrik. Vi flytter Henrik på en av de bak der. Skal lage en grupp. Egon. Jeg har en plan. Egon, I get the plan. Ja, men fordi nå har jeg... Ok. Let's hear the plan. Yeah! Come on now, light sight. Enlighten us. Ok. So... Give us insight. Yeah, we're gonna do kinda normal strat. We're gonna kill Baron and... Is it... Thane? Yeah, Baron and Thane is group one. We stay here. Then we put group three on the left back corner, and then we put group four on the back right corner, and then we just... They can just call out the HP. We have Virto and Avador on Discord. And Thunder. Because we have AoE damage, all the rats on the stacked ones then. And then... And the Shaman. We probably have to chill though, group one, because we have more DPS. So group we need, four is... Because we need people stacked for the Thane meter. I think that's why we all stack here. Yeah, repair bot, anyone? Hey, hey. Vent, hvor skulle jeg gå? Left corner, back left corner, group 4, back right corner. So I think you... Kan du bare... For at jeg trenger jo fortsatt right. En drama. Det får du ikke. Hvor... Bakke, eller? Er det ok da? Jo, det går kanskje. Hvis jeg gjør sånn. And then Itma, you can just stand in between and heal. Yeah, you can just... Yeah. It's 15 seconds interval, it's a, like, it's massive. Yeah. It's very... It should be easy. Worst case, we just... Wipe, I guess. The achievement will say it. Or add-on. So, group one, you can stack on the cross with me. Like, everyone stacks. And then... Virto, Crimson, you hit the one back left corner. I think that's Lady. And then... The rogues on Sir Silek. Silek. So, we go there? Yeah! Wait, where okay. Do you want me? Who are you? Outcome, you stand on the red X. Red cross with me. Oh, you're in group 2. Well, yeah, you come to... Now you're group 1. Just come to my, the red cross. Let's try that. Ferdinand with me. So the rogues, you can just instantly go... Hit Sir Silek and then Lady Bloom as well. I think, Shaman, I think you need to go heal the rogues. Yeah, I think if you see, try stand here, Shami. We have enough rats to off heal on Thane and Baron, I think. Let's try that. This might be a little rough with one healer. Nah, you just gotta try. Okay. Because the rogues will need healing, but they have evasion, yeah. So the rogue that gets aggro, just evade. Evasion. Do we need to evasion? Han bruker skinning knife. Våpen hans er ødelagt, tror jeg. Who's using skinning knife? Tror de... Hva sitter du og banker på i... Is someone using a soundboard on the knocking? Someone is. That's our tank. Does no one have a repair bot? Fuck me, stop that. Please stop. I've gotten so paranoid, you have no idea. It's such a menacing knock, too. Yeah. Yeah. Okay, let's try. Everyone knows where they're going. Sorry. But I do kind of like it, so... No, fucking... you don't. No, you really don't. Okay. Let's stop at 20% and then we lust. Kill it. Oh, look at the squad. Okay, we go. Yeah, go, Johnny. The Duff was the defiance game. 5, 4, 3, 2. I'm gonna try. So sneak. Okay, so they all run to the corner. Just let Joey. You need to pick up Baron. Remember. I have done it already. Oh yeah. Okay. So I'm picking. Then we stack on red cross. I'm picking up Silek. Yeah. Easy basic attacking. Here, No, every rogue is on is on Silek. Every rogue is on Silek, by the way. Okay, that's be with me. Okay, I guess. Is that cool? Probably Meteor. No, I can off heal. I can off heal. It did no damage. Nope. Long as we procs on in off heal. He's standing up. Yeah, dude. Watch your step. Okay. Crimson needs heals. Yeah. Yeah, I'm on it. I'm in this situation. Yeah, yes, I'm coming.
I'm coming. Slow. I'm very slow. But yeah. Use Hellspot. I got you. Nice. It's on 40%. Okay, we're on 40%. Yeah, we're 42. I have 3 stacks now, so. Okay. Double match. Why am I doing this? I'm losing stacks. Like it's falling off. Okay. This. We have healing. 119. And yeah. Stop on the red dot. Stop here. I'm coming to cross. I need to heal myself. We are on 20. We are on 20%. Yeah. Let's go. Right? Are we going? Okay. Yeah. Swap it. Kill. I'm gonna go help Donnie. I'm gonna stay here and chill. Help on the lady. I'm going in there. Okay. First kill is dead. Second first is dead. Okay. No, okay. Kill. Kill quicker. Watch your step. Oh, not gonna. No, happen. This is not gonna work. Go. No. Stop. Evan. Reset. We were too early. You have the mark on the right side, don't you? Yeah. We can stand in puddle. Okay, go to the door. I'll DI. Yeah. Go to the door. Oh, yeah. Rogue, you can release and run and repair. No. Why didn't you die? We didn't have enough damage, because I think you need to be even lower on the ones in the back. Yeah, but why did you kill the first? Because you guys were on 20%, so I thought you would kill it. Not on 37. No, but they have 3 on one side of them alone. Yeah, you have to talk to us then, you fucking... Yeah, I said! He's only fuck! Can you still see that all the rogues are still there? So... No, I saw all the rogues are there, I think. Yeah. Gaslight my Henrik. Du sa all rogues. Yeah, no mana. You want to fight me, you use that way back then. But after like 5 stacks, then... Yeah, we gotta swap with the stacks. Maybe... I mean, Christy can just swap. Repair mount is off. It looks so cool with every rogue on one guy. You like, okay, Magane, don't you? Yes, I do. Where are you doing? At the door. Here. Oh, I'm rest already. Yes. Yeah. Okay. Nice. Efficient. We needed more damage in the back there, yeah. It's just like Hoover said, we just need to swap one guy from our group. Like, it is. Like, Crimson was on in Crimson's group. Yeah, Crimson is supposed to be with Virto. Mm-hmm. But he had a skinning dagger. But yeah, but he's using a skinning dagger because he's. Yeah, but he repaired now. Fy faen, altså, alle de der han Støre har valgt, altså. Alle skiter, eller har gjort et eller annet drit, altså. Fy faen, det er mange som har gått av når han sitter. Ja, vet du. Det er sjukt mange, altså. Alle er ganger. Og dette får liksom sitte, i stedet for millionlønn for å ikke gjøre dritt. Ja. Åja, faen, Astralis Demolish Face? Den er ferdig, ja. Ja, jeg så ikke. Inferno, ja. Spå? Skal du spå, Alex? Skal jeg spå i chatten? Ja, kom i gang. Min kanalfeng, kom i gang. Jeg har 100 bare, da. Spå med tilpasset, jeg har 130.000. Nei, jeg går face. Lov å spå. Ja, 130.000. Har du 130.000 poeng? Ja. What? Er det lov å spå? Ja, ja. Det er channel points. Ja, jeg får alltid opp at det ikke er lov i din region. What? Channel points? Hvor er du? Channel points, ja. Hvor er du? Han var på VPN, vet du. Jeg visste du hadde VPN, altså. Du er jo i Danmark, du, din jævel. Du er jo i Australisland. Oh no! Why does everyone bet face? Are you guys coming? I think he is repairing, because he had a skinning knife on. Aha. Oh, yeah. If you look yes, at the damage, yes, they're running. Yeah, I think that would have helped too. Didn't save damage as me. Might have, har yeah. Du, men har du 130.000 channel points? Ikke nå lenger, for... Han får jævlig mye når du spiller. Jeg hadde mye, for jeg har hatt på ISL mye. Ja, det får han si. Jokersina er 7006, men det er ikke så mye. Nå setter Trygve til deg masse drikker, så synes vi er forstående.
jeg se hvor mye jeg har i assmodellen sin på en hot? Du får vel 70 på kjennelsen, tror jeg? Jeg tror det. Nei, på kjennelsen, da. Morsomt, roll, ok. Han skal sånn med deg, da. Ja, da er det faen meg bare å vipse! Ja, ja. Hopp, Johnny. Men en som har fått spørt to ganger om han skal være med eller ikke, og sier nei begge gangene, og så skal plutselig være med nå? Ja, det er litt rart. Jeg skriver, hvor skal du? Yeah, I assumed you went the wrong way, because this was taking forever. We went the wrong way. Oh, shit. Military quarter. Bare snakke igjen. Jeg kan fly Virtua, 610,000. Ja, så hvis vi får... Ja, Crimson da på... Hvem er høyest, håpe? Lady eller Sir? Lady, var det ikke? Lady er 101. Det er bak høyre. Bak høyre. We don't have a lot of dots. We can stop at 10%. Ja, men det er hvem som hadde mest topp igjen. Det var Lady, ja. Men... Det var ikke det. Han oppe i høyre hadde 370k, og Lady var mest. Han oppe i venstre hadde mest topp. Ja, han var... Ok. Jeg tenker vi kan stoppe 10%, I think, actually. Men hvis en av rådene går til meg, så er det oppe i høyre som kommer til deg. Ja, nei, men en av rådene skal til deg. Han skulle vært her for å snakke. Ja, men da har han jo dagger også, da. Ikke skulle... Ja, så... Du har range, ikke sant? Det er jævlig lett for deg. Ja, men det er jævlig lett for deg hvis du ser at det varierer. Du kan bare gå og hitte Sir Silik. Silik. Up now. Det holder til fyllesyke et par helger, ja. Ja, yes. Hva faen skal du? Jeg har ikke hørt noe om hva du skal holde deg på. Jeg har ikke fått tilbake penger. Hva til fyllesyke? Hva har sendt den til alle uten meg, da? Ja, uten meg, da. Har du også skalt til priset, da? Nei. Ja, men han skal jo ikke det. Nei, ikke som jeg har fått på. Bare svar at hytta er på. Nei, men hvis jeg ikke har peia på hytta her, så skal han jo ikke det. Han skal jo ikke være der den hele helgen, liksom. Vel, han skal være der hele helgen, han skal bare ikke betale. Ja, det hadde jo ikke. Det er bare drit, ja, det hadde jo ikke. Da skal jeg kjøpe flybillett på den villaen deres, Don. Da kjøper jeg flybillett ned. Så tar jeg en masse tingene. Tusen spenn småfly. Jeg skal bare følge etter dere inn, da. Alex kjører jeg med på sånn testfly. Ja, det var gøy, da. Var det sånn at han ikke skulle dra på grunn av eksamen og sånt? Nei, han skulle spørre penger. Ja, det var penger. Det er jo ikke så dyrt der, da. Det koster jo, ja, 1700 kroner, det er det. Ikke jeg som sa det. Ikke jeg som sa det. Det var han som... Hytta deres? Ja, det var 1700 kroner. Det er ikke så mye. Du spørre penger. Spørre penger. Jeg skal studere 10 år til, så... Jeg har penger til det. Han visste ikke om jeg var ferdig i år. Hæ? Han har gått på skole i 5 år, 3 år da! Jeg tror... Han ikke er ferdig i år? Han sa han skulle være ferdig i år, sa han. Sa han det? Skulle være ferdig for 2 år siden. Ok, først jeg ikke sier. Ja, du skulle... Jeg pratet med Bjarna, vet du. Jeg var jo der og monterte lys på kjøkkenet der. Bare også går med Trude og skolen da. Nei, det ordner seg vel det. Okay. Hvor lenge han har det gøy? Hvor lenge han drikker bort alle pengene sine? Ok, we're good? Let's kill it. Okay, jeg skal følge med på hvor folk løper. We stopped 10%. Nei, vi har ikke noe dot glasses. Ok, da blir jeg med Henrik. Nei. Ja, men de andre rogues har gått litt. Gjør de begge to? Ja, jeg ser dem! Ja, jeg ser dem, ja. Crimson, you're in Discord, you should listen. But it's fine. Oi! Ja, ja. Jeg glemte at du ikke er det. Oi. Ja, jeg så det jeg også nå, Kristian. Da kan Henrik, da må nok du hjelpe dem. Chill on fate, baby. Ja, yeah. Jeg bytta til den andre nå. Ah, faen. Du må off-heale, jeg er litt du også, Magnus. Når du kan. Try to use tricks on one of the rogues, please. Yeah, for vi får den stackingen, vet du.
Okay, we're at 40% up here. 30? 50 on Sir, and... We stop at 10-ish? 50 on Lady as well. Huh? Ophel? Du proxa dine. Okay, this is Meteor. Okay, stop on the stacked one. Yeah, stop damage chain. Hvordan er det da? Ja, jo. Jeg healer deg, jeg også. Caster du også, Magnus? Jeg har masse heals på meg. Hvordan er dere, Magnus? Donny? På 25-25%. No, we're dying to the stacks. We're dying to the stacks over here. I need to swap it. I'm bubbling. We can still kill it, I think. No, I'm good. Vi må fordele damage. Det er too much damage, ja. Yeah. Split damage. We are close. Can we just have one to call out the percentage because it gets very muddy in the true in this code. Yeah, Celtex, you know light side, you ask and people will apply. Shit, we didn't DI. Oh fucking run, we gotta run. Oh well. That's true. Okay. Well, we do have a hunter, aspect of the pack for the win, right? But I think we gotta rotate off Thane and them, because that is rough. We're dying to stacks. No, I think if just Crimson and Lavadori switch. Oh, was that it? I think it will do. Far har mindre damage enn deg, Jonny. Because I need to go... I got 6000 now? Crimson, are you popping everything? Because you're less damage than the tank. I'm not confused. But if we just left from start though, it should be fine, we'll save a time. Because we got to like 5 or 6 stacks, so we get like one shot. At least it's not a long run. Duh. Får du dispella... stacksa? You can. Aspect of days. Let's put you there. Okay, but let's just put the shaman there. He's range. So he can help out the rogues. Yeah, and he can off-heal the rogues as well when I need to heal tanks. Yeah, yeah. But the rogues just need to do more damage. Hello? Because they did a lot of damage on the other fights. I will put my earth shield on one of the rogues. Can I please trick to that rogue so he gets all the... Yeah. Blunt of the force. Yeah, would be good. We should be fine with him there though, and lusting the start, because we are dying to stacks on the double ones. But if we lust... Yeah, if we lust, we just get a lot of damage. Map 3, let's go! Yeah, let's go, dude! Men begge de to vi står på, går det an å move begge? Bare... Det gjør du vel? Ja, det derfor jeg lurte på om vi skulle tenke dem bak da, Alex. Jeg tar dem med til Lady liksom, eller Sir? Nei. Ja. Hvorfor ikke? Da blir stacksa helt jævlig da. Ja. Men vi dreper dem dritsatt hvis vi stacker alle opp hverandre da. Nei, jeg kan tenke dem i midten på plattformen, så slipper Ilan å løpe seg gjennom da. Det kommer. Jeg tror, ja, men det er jo en stack hvis du har mye DPS i Classic og alt sånt, hvis du bare drar alle oppe hverandre, unntatt den ene. Does anyone know how far the dot travels? The debuff? Fan, jeg synes vi skal prøve det, ja. The thing is, the debuff doesn't do much damage until it reaches about 5 stacks or something, as you saw. Yeah, I think we're trying something new. We're pulling Thane and Baron onto Lady, and then Virto goes onto Sir. So then we have 3 DPS on Sir, and then we have the triple stack with Lust. I think that should work. Which I don't know. Left. Yeah, back left. Because we don't want to stack on Sir, because he does that AoE beam. Oh, thank you. Yeah. Broken leg over here. Yeah. Then it's easier to heal it too. I don't know, I just wanted to try. Did you do that? Fucking disgusting!
Then do that. Do that. Fuck it, why not? Ja. Jeg så til venstre. Jeg så til høyre. Ja, jeg så til høyre og så venstre. Og jeg må se pistol round. Is it just chill a bit with DPS on the stacked ones? The guys in the back, you can go instantly hard. Oi, den flashen var bra, ass. Ja, det var bullet, ass. Kerrigan, du må hitte. Ja, ah, Kerrigan ikke så insane, da. Nå. Okay. Det var dårlig, ass. Ready check. Er du Kerrigan on track? Ja, han er det. Åh! Oh! Så du staven, eller? Ah, Kerrigan! Okay! Så du ikke den staven? Åh, oh, Kerrigan! Sorry. Sorry, we're watching something. Okay, I will pull Baron Virto, hjelp dem på sør, da. Virto, hjelp dem på sør. Ja, ja, ja. Da løper jeg rett til lady. Nei, da løper jeg til lady, da. Ja, gjør det. Nei, det er fint. Nice. Lady, eller? Ja. Ah, taunter du han her når du kan? Oh my god, jeg har akkurat taunta! Det går bra. You can lust. Yeah. Pop everything here, stack on the red X. Just tell us if the Sir guy have to stop DPS on that. So I'll stop DPS on Sir now. Stop on Sir. Stop the damage, stop the damage, stop the damage. He has 30% left. Yeah. And you can start on Sir. No, yeah. Virto help. Yeah, Virto can finish Sir. Care, Thane, care, go everyone Baron. Baron? We need to get the lady lower too. I'm running over. Lady is 17. Okay, how much sorry, is Sir. Start on Sir now, yeah, he's close to dead. Stack high. Okay. Oh, I'm should taking a lot of damage, we gotta just this is fine, this is fine, this is fine. Can we finish now? I can't see this. Okay, Sir is very low. Okay, we go. Go, everyone slow. Stack high. There we go, I can reincarnate, okay. That's fine. Yeah, nice. We got it. Nice! Easy, good. Yeah, that was better. Than running so much. That felt a lot better than having to run across the room. Ooh, that sword is so cool! I need it. I need that. Oh, I need that. Yeah, that was cool. Okay, next one easy. Just don't have a lot of magic. Did that frost transmogging me for retail? Is it? What the hell do we press? Yeah, orb, I think. The orb, yeah. Yeah. Thunder! Easy, oh, needy boy. Needy, needy. You can't use sword! Okay, no frost resistance aura. I have to remove my check if anyone everyone has check their frost resistance. Someone I have 130. Has someone has frost resistance around. There we go. Skal jeg sette på eller ikke på? Ikke. Ja, I don't mean to see hvem som ikke har. Alle good. Alle good? Okay, then we just kill the boss. That's it. I can't drink it now. Ja, jeg har gjort det, Just nuke it. Let's go, go, go. Okay, go. 1 second. Just work. One, and go. Is that pull one? Går ikke det? No, he go. Si fra Henrik hvis det kommer opp nå. There, tracking 100 club. No one needs to... Yeah. I want to see more damage from Abadori here. Ja, yeah, men han pumper faktisk nå. Ah, okay. Watch your feet. Pressing sinister strike. Nei! Hva hadde jeg første folkene? Faen, jeg fikk ikke meg første runde. Jo, du gjorde jeg. Nei, og det her var en gunrun nå. Helvete, så ser jeg ikke på. Nei, to han sitter der med null måte, da. Ok, you're ready to look for the blocks. Åh, oh, spread. Spread. There's one. Find shelter. There's the TV. Yeah. And they... Mm-hmm. It's happy ever after. You see what? More damage from Abadoria. He fell off. Big. Story of my life.
Fell off. Nice boys. I need that necklace. You're okay. Jeg trenger den hjelmen. Quest? I need it. Ja, du, men du, dere har nøkkelen, right? Så vi kommer inn i Malagos. Ikke på øynene. Hæ? En av dere har den? I think I have it. Du har den, ja. Du har jo fikk den jo. Eller var det Christer som fikk den? Ja. What's the key called? I have it. Key of focusing. Nice. Okay, this one is... We need you tanking outcome. Or that's the safest play, at least. Yes. Hei. I actually have them. Hey. Har du? Jeg trenger dem. I have the set. Where are you? Okay. All we do, we gotta kill 18 A-bombs, but I think the achievements will track it. It's only a waiting game. Yeah. What do we need to do here? Ads on the last phase. Yeah, spawn like two Nerubians, just pick them up and walk to the side. That's it. How are we doing on achievements? Pretty good. Poorly. We just fucked up the shocking. Hunter, motherfucking bitch. But I need for like... I'll leave right now, okay, boy. Okay. I'll fucking leave right now. Easy replace. Ah, must be longer than 3 seconds. Good luck with this Avadore, guys. Light sight? Fuck. Because the magine bussen, da. I'll just pull A-bomb. Just pull, yeah, pull the A-bomb room. We need 18? Pull every A-bomb you can find. Yeah, pull every A-bomb all the time. They have no HP, just fucking nuke them. Oh, yeah. Lots on the other side as well. Go. Someone take him. I think they do a lot of damage to you. No. It's fine. Yeah, he's a big boy healer. Pull more. Come on. Yeah, what the fuck? This is pussy shit. All the A-bombs. Oh, there it is. Oh, you're taking damage. Good. Something to do. Don't die. You did a del damage on the morning. More! More? Come on. Yeah, 12 out of 18. Do, 15, I think we're done now. Yeah, okay, nice. Then just kill the boss. 17. Well, we still need to wait. Oh, heal people. Yeah. I have cast time. Skellis will kill. What the grief here. Oh, the hunter ain't picking up the Skellis like he is. So bad, this big boy on the K, he's not even big. I'm the biggest boy! This is true. No, fair my name out. Sånn, da kan jeg se på CS i 2 minutter. Jeg jo. Åh, jeg lukter under armen min, jo. Did you understand what he said? Yeah. I smell under my arm. Trygge spør uptime soon. Hør meg, 9 stykker disker vi. Trygge har jo ikke den her. Han er bra. Hva er det du skal gjøre med han? Spiller du LOL eller? Jeg spiller med Bordan bare i så fall. Han liker å se på. Han er pett. Han er pett. Nei, jeg vet ikke. Han er litt pett. Ja, han sender meg sånne meldinger randomly også. Uptime, eller downtime, jeg skjønner ikke hva. Ja, jeg vet. Hvorfor prater han med deg også, da? Jeg har ikke spilt et eneste spill med han fyren. Bare svare retard. Kli-takling-tard. Sier bare downs in the rumble. When is the boss spilling? I don't have the timer. 1 minute, so have fun. 1 minute? Oh my. I don't have the timer. Eternity. Yeah, I'm watching CS. Looks like FaZe is gonna have this one. Han sa feil spill. Jeg spiller ikke noe feil, jeg. Jo. Men det er feil for han å se på, da. Klassen din. Jeg ser om jeg har timer, eller om jeg... 30 sek. 30, nice. Skal vi Nei, vi skal spille Apex med Magnus. Ja, da spilte det litt. Og Donny da. Og Donny. Skal vi stikke og ta noen vatten? Jeg skal spille League med Trygve. Oi. Skal vi spille COD med Lien? Ja, alle dere skal jo faen med... Å, meg! Det kunne jo blitt huge, da. Å, meg!
Åh, oh, nei. Skal du spille Skarner? Hæ? Nei, jeg skal spille Kod med Lien og Jonny. Ja, og Gjesle. Men Lien skal spille med oss. Nei, han skal spille rank med oss. Jeg tror ikke det, han skal spille rank med meg, Donny. Nei, vi skal Crimson. Det er jo ikke rank, da. Hæ? Det er jo topp 500 rank. Det er ikke cheats der engang. Det her cheater jo alle. Vi skal spille CS. Ja, det skal vi alle. Burde... Nå er Hand of God. Vi skal drøpe det vi skal drøpe. Nei! Boss, follow the boss. Oh my god. Sorry. Don't have the timer. Jeg har ikke CS lastet av det, ass. Jeg har ikke den range-greia. Ja, Christer, du trenger ikke å se CS, ass. Ja, men det er ikke range på boss. Nei, jeg vet ikke. Jeg kunne godt spilt til CS-game i dag. Taunt, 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 taunt! Thank you. Jeg vet ikke om dere vil. Nei. Jonny, typer jeg vil. Nå har vi stått alle skinsa mine, ass. Det er ikke noe gul. Nei, det er sant. Crimson, you gotta move! Crimson is dead! Oh, that's close. Ah, Hearthstone? Hearthstone? I'm healing a Citroen. As well? Nice. What's your step? Nei, vet du? Vet du, Jonny... I'm DPSing, you need off field. I don't care. Hearthstoning? Fuck. Hearthstone. Hearthstone! Jeg ser den. Hearthstone! Oh my god, the cast is gonna go off? You're actually French, what the fuck? Take another fucking shot. Ads are incoming now, I think. Don't stand in that, Talo. Yeah. Yep. Jesus. Help, help, help! Sacking him? Yeah, you pick up these guys, What's your step? Yeah, Dale Stones. Good job. Red thing on ground? Very bad. Black thing as well. They're in the back, aren't they? Watch your step. Don't stand in that, Avalore. Light side, Marine. Ja, jeg så den. Det var skummel. How much damage does damage do? Last lap? Jeg har aldri sett den droppe, ass. Det er litt synd. Nå er ikke jeg på noe som vil ha den. Har du sett noen der... Nei, last lap. Jeg mener... Ja, det var den jeg mente. Last lap? Nei. Oh, shield! Nei, det var sånn. Det er gunnen min, da. Og gunnen var ganske fet, ass. My shield? Henrik, du trenger den. My helm? Wait, fikk jeg achievementen? Solgte jeg den? Ja. Det det jeg lurer på, eller okay, har jeg en banken? Ok, now we do... Meligos? Let's just do Meligos. I have five achievements left, still. Ja, men to av dem i Meligos, og to av dem den andre. Ah, jeg kjøper armenskutt. Du må ha mer enn to... Nei, faen sant det. Du har drept Meligos. We might have to wipe on Meligos, because people need to get on a disc and kill the ad. Right, have to right. Wipe on purpose, so everyone can get a kill. Hearthstone now? Okay. True. Ja, den Life and Death, det den heter? Nei, det ikke Life and Death, den heter... Denying the Scion. Ja. Yeah. Så det veldig don't have an eternity. Nice. Be on the way, in the way? I'll just be on the... It's okay. We'll just get one more. Jeg solgte den gunneren, jeg. Faen, ass. Men det skal ikke ha noe å si, Sam Vagard. No. Til Transmog? Ja. Vel, originalt så hadde det jo noe å si, men jeg vet ikke hva sånn. Ja, hvis de gjør det sånn, så er det jævlig på. Bryr du deg seriøst om den jævla fuckings gunneren? Det ser kul ut da, Jonny. Kommer du til å transmogge den gunnen når du kommer til å bruke Thrawknife uansett? Åh, faen, man kan jo ikke gjøre det. Altså, bryr du deg så jævlig om den gunnen? Den ser jo kul ut, Jonny! Faen, ass. Ok. Da må vi gå denne neste uke også, for Christer skal ha gunnen, han. Nei, yes. Vent, nå blir du kjøpt for kjeft i chatten. For hva da? Ja, så... Altså, I can't, I'm Hearthstone, then I can't roll. That's okay, outcome. Faen, greedet du ikke på alt først? Nei, jeg trodde jeg kunne gjøre det mens jeg var i Dalaran. For jeg ville sjekke om jeg hadde den i banken. Herlig, fy faen, jeg fikk mye whispers.